chicas, de är skumle Mari! Som är inne live från min nydelige landsby i Monster Picchu. Här handlar det om stort hår, stora skor och stor attitud. Idag är dagen jag hoppar på tåget till ett nytt skrämmäster på Monster High. Jag har kommit in på Monster utvecklingsprogrammet deras. Kommer jag till att savna Monster Picchu? Klaro! Såklart! Men som dere vet, denne monsterfrøken er alltid klar for nye eventyr. Jetikusinen min er leva på Monster High. Hun kommer hit til Monster Picchu for å kjøre tilbake til Monster High med meg på toget. Hallo, kusine? Her inne, Abby. Det er siste dagen min i Monster Picchu, og jeg gledet meg til å vise deg rundt før vi drar. Kanskje vi kan rusle en liten stund? Har du noen gang sett noe så fælt trolig som Monster Picchu? Ja, ja, veldig vakker. Masse store føtter. Men nå er det på tide å dra til stasjonen. Ok, du har rett. Jeg er klar for Monster High-eventyret mitt. Oh, men du må surfe ned Amazombie-elven først! Og det der er Gabi, og det er Angelito. Vent. Hvor er Piggy Pantalones? Ja, marsvinnen din er alle veldig fine og har bra navn, men nå må vi komme oss av gårde. Hva syns du om din Mari-makeover? Faktisk, elsker jeg den. Men nå må jeg ikke se den i togstasjonen. Jeg vet det. Men du kan ikke dra fra Monster Picchu uten å se den utrolig junglen. Men etter det, ikke flere apestreker. Å løpe fra edderkoppapene er helt klart apestreker. Vi ville komme til togstasjonen til slutt. Men bare innrøm det, du hadde det gøy i Monster Picchu. Vet du hva, kusine? Det hadde jeg. Mari, de platåskoene dine er til å dø av. Hva kan jeg si? Jeg har mye å jobbe med. Hei, vet dere hva som skjedde med Abby? Jeg har ikke sett henne hele uka. Det kan jeg svare på. Buenos dias, chicos og chicas. Det er skumle Abby Abominable som er inne live fra Monster Picchu. Hun hadde det så gøy at hun bestemte seg for å bli en uke til. For de som ikke kjenner meg, handler det om stort hår, ganske normale sko og stor attitude. Takket være kusinen Mari.